Johannes Østflot Klæbo leder fortsatt Tour de Ski etter at han slo Sergej Ustyugov på oppløpet her i Oberstdorf. Og han gjorde det på ekte Northug-vis. Han hang som et slips på konkurrenten underveis. Han dro ikke en meter, og han rykket til på slutten. Vi så disse bildene av en oppgitt Sergej Ustyugov underveis i løpet prøve å vinke Klæbo forbi seg. Klæbo takket nei, og det er sånn som irriterer konkurrentene. Jeg håper og tror han var ganske irritert. Jeg bruker ofte å si i sånn løp som det her, det handler om å være passe pikk. Og spille på egne styrker, sånn at andre blir irritert. Selvfølgelig innenfor reglene, men det er et godt trøndersk ord å være passe pikk. Det siste jeg hører på femte runden, ut på siste runden, så sier eneste sier til meg at jeg må være passe pikk, det eneste sier, så da gjorde jeg noe akkurat som du sa, ettersett gjør noe, ja. Og så håper han at Ustyugov ble irritert da han prøvde å vinke deg forbi, men du sa nei. Jeg tror Ustyugov var greit irritert på meg også. Han sa vel et par ganger at jeg måtte nå gå Klæbo, men ellers så jeg hadde så lite å bidra med. Jeg synes det gikk fryktelig fort, og tror vi gikk fort i front der også, med tanke på at vi økte posisjonen over den bak. Men da var jeg passepikk i dag, og det får gå. Passepikk er noe alle skiløpere bør bli. Tydeligvis, ifølge Nossum. Ja, vi får håpe at stemningen ikke er alt for dårlig i den russiske leiren. De har tross alt to mann på topp tre i sammendraget. Ingvild Flygstad Østberg leder dameklassen. Hun økte forspranget her på jaktstarten og leder nå med over et halvt minutt til russiske Natalia Nepreyeva. Ingvild er en veldig supernik, og отыграть у нее даже несколько секунд очень тяжело и... Конечно же, хотелось бы иметь более маленькое расстояние между нами, но будем стараться сделать все возможное. Hun sier hun har gått fra å være sikker på at hun selv vinner til å bli litt usikker på hvem som er favoritt. Hvem er favoritt til å vinne Tour de Ski sammenlagt ifølge deg? Nei, jeg får si hun er da. Det prøver jeg på. Hvis jeg tror det selv, så da for å være favoritten. Det blir en spennende duell å følge inn i den avsluttende helgen. Heidi Weng er nest beste norske kvinne i sammendraget, men hun fikk det tøft her i Oberstdorf og fryktet at hun så dum ut i løypa. Ja, det var skikkelig glatt i sporet, og det passer meg veldig dårlig. Jeg har jo ikke balanse på skia, så... Men, det er bedre enn at det regner, for å si det sånn, så... Det var hardt. Jeg synes det var tungt fra start til mål, så... Sliter du med balansen? Ja, det ser jo ikke bra ut når jeg driver og går rundt her da, men det er noe så. Fredag er det en liten hviledag i Toren, og så er den tilbake på lørdag med 10 og 15 kilometer fellesstart, før det hele skal avgjøres opp Monsterbakken på søndag.